Hei snart alle sammen, mitt navn er Generøs, og jeg er tilbake med en gameplay commentary for dere. Det blir første videoen min på kanalen her, så jeg skal nå prøve å gjøre mitt beste. Men for å bare starte opp på hele kanalen, jeg har lyst til å sitte og snakke om en ting, og det er en ting som jeg hører cirka overalt. Av alle kompisene mine på skolen, av alle kompisene på utenom livet også, og en jævlig mange over på YouTube. Og det er helt sikkert mange rundt deg også, i din omgangskrets som sitter og snakker om det. E3! E3. Hva er mine tanker om det? Alt det greiene her. Jeg skiter i det. Og det er på en måte, det er tre forskjellige personer som finnes rundt omkring E3, og det er de folkene som ikke fikk tid til å se det, de folkene som bare gir blaffen, og de folkene som egentlig bare elsker å forgude og synes det er digbart. Så meg personlig aldri bryr meg noe særlig. Og jeg vet at det er andre YouTuber som også har vært det, men sånn, jeg orsker egentlig ikke å se om alt det her med spill og ting og tank og sånn her. Jeg orsker egentlig bare å se det om konsolene, selve PlayStation og Xboxen da. Og meg personlig, jeg synes ikke at det er så veldig sånn sinnssykt med E3, på grunn av at de viser frem spillene sine via at de som oftest gjør det på PC. Det kalles pre-rendered on PC, for å si det sånn. Og det, jeg synes ikke at det er noe særlig herlig. Hvis de lagrer en video med PC-grafikk i stedet for med konsol-grafikk da, så kan man få plutselig feil inntrykk, man kan plutselig merke at hey, grafikken her er ikke så kjempebra. Og for å ta utgangspunkt i, la oss si, Xboxen, som har 512 megabytes RAM, sier meg ikke det steiner lite. PC-en min har 8 nå, liksom den neste PC-en kommer til å ha 32. Og liksom, jeg kan jo yte så mye mer ut av PC-en, og spillene jeg kommer til å kjøpe meg, og grafikken kommer til å ha, jo planer om godt grafikkort, godt alt mulig, godt RAM, godt minne, godt skjermkort, alt liksom, alt skal jo bli perfekt med den nye PC-en, og det er jo det planen min er, om 7 uker. Men jeg må bare skaffe litt penger først, så er det bare sånn, jeg har alt på en handleliste nå liksom, så er det bare, det er et klikk unna. Men, så ja, jeg har aldri brydd meg noe særlig om E3, og på grunn av at jeg vil egentlig ikke vite så mye om det spillet jeg kommer til å kjøpe meg. For de viser frem sånn, det er sånn og sånn skjer, og plutselig skjer at de faller fra en fucking fly eller noe sånt. Da skjønner jo at når du setter deg inn i det flyet, så kommer det ut, og dette eventuelt. Og så er det litt sånn, jeg er ikke sånn kjempeglad i akkurat å få all den her informasjonen. Jeg vil gjerne gå inn i et spill med så lite informasjon som mulig, så jeg har en mye mer artigere tid med det spillet. Så liksom sånn, ja, det det er sånn, ja, jeg kommer ikke på noe med på toppen av hodet mitt nå, men jeg vil gjerne ikke vite liksom, for jeg spiller som ofte storyen, og da synes jeg blir irriterende hvis jeg skal bare på sånn, ja, ok, jeg vet at sånn cirka det kommer til å skje, og sånn cirka det kommer til å skje. Jeg vil gjerne ikke ha noen spoilers da, og spesielt ikke når de gir meg det feile inntrykk av sånn, ja, sånn er grafikken, som ofte så gjør det ikke det. Sånn er som oftest ikke grafikken. Men jeg skaffer jo meg PC, så jeg kommer jo ikke til å ha det problemet. Men vi har jo også spill da, sånn som det var liksom, men det er sånn Kingdom of Hearts, det virker interessant. Men det er sånn, hvis jeg vil dra til et sted for å finne fakta om et spill, så drar jeg til noe som heter oh my god, jeg blir plutselig jævlig trøtt der. Det heter Game FAQ. For dere som lurer på hva FAQ er, så er Frequently Asked Questions. Så Game FAQ, det er der jeg finner informasjon om spillet mitt, det er der jeg får litt sånn reviews, og ikke reviews, men bare folk som sitter og gjerne sier sin mening, og bare sånn, ja, det er sånn og sånn synes jeg spillet, og sånn synes jeg, uten at de skal droppe noen spoilers og sånne greier, for at jeg liker ikke det. Og så hører man på en måte hva developeren mener, og hva communityet mener, og hva nettsida mener, så det er litt sånn, det er litt sånn, det har litt av hvert liksom, og men jeg vil bare ikke gå inn til et spill med mer kunnskap enn det jeg behøver. Jeg vil gjerne, jeg vil bare vite om folk faktisk liker spillet. Jeg driter faen i om om spillet er bra eller ikke. Det får jeg da vite via det. Og jeg vil gjerne ikke vite sånn hva faen som skjer i historien. Jeg har folk jeg subscriber til, sånn som en som heter Galm, eller G-A-L-M, for dere som lurer. Jeg har sittet på sånn 2000 subscribers eller noe sånt, mystisk. Men kanskje mer, det er lenge siden jeg faktisk har sjekket hvor mange subscribers han har. Kanskje han har eksplodert for min del. Men det er sånn, han lager et par playthroughs og sånne greier, og jeg elsker playthroughsene hans. Men han, liksom, nå kommer det Last of Us, som jeg har planer om å kjøpe, ja. Jeg kommer til å kjøpe Last of Us så fort som bare faen, egentlig. Hvis jeg husker rett, så har det kommet ut nå.
Eller så må jeg vente litt på at det kommer ut i Europa. Hvem vet, hvem vet. Men ja, jeg er sånn, jeg vil litt. Jeg vil gjerne ikke se på hans playthrough, for jeg vet at jeg kommer til å spille selv. Og da vil jeg ta sånn, hei du, jeg skal ikke bli overrasket liksom i spillet her av du. Nei, jeg skal ikke dø på det oppdraget der. Nei, akkurat sånn som han. Jeg vil heller dø på det oppdraget, sånn som han, og få et gigantisk sjokk. Bare, holy shit, det er jo 14.000 tanks der. Skulle jeg kanskje ikke ha gått der. Så det er sånn jeg tenker liksom. Jeg vil gjerne ikke ha så mye spoiler, så jeg vil gjerne ikke vite så mye om spillet fra før, ja. Det eneste jeg faktisk følt med på E3, og det er som oftest jeg, om jeg ikke får det med meg på E3, så sjekker jeg bare rundt. Det, informasjonen blir jo lagt ut på nettet etter sånn 3 sekunder, akkurat sånn som alle andre COD-trailerene. Det er sånn 14.000 kanaler som legger dem ut, som er alt som skjer på E3. Det blir lagt ut sånn 14.000 videoer av dem også, så det er sånn subboksen min, altså. Folk sånn, nei, det er bare, nei, det bare, jeg bare fjerner den fra din her subscriber, eller subboksen min, akkurat din videoen, for jeg finner ingen interesse av å se på det. Men det er jo meg, selvfølgelig, det finnes jo mange andre som faktisk liker å se på det, og vil gjerne vite mer, men det er sånn, jeg bryr meg for det meste ikke. Men når det er spørsmålet, så følger jeg med på det med PlayStation og Xbox, og PlayStation og Xbox er jo sånn. Det er jo for at det er konsolene liksom jeg kan holde på å spille liksom, hvis de sier at det, ja, det er 14 GB RAM på neste PC, nei, neste PlayStation liksom, så føler jeg meg, ok, det er ikke sånn spoiler news liksom, det er ikke sånn, holy shit, ass, herregud. Så når jeg kjøper meg spillet av, nei, når jeg kjøper meg konsolen, så kan den ikke bare pule meg i ræva sånn som spillene som oftest pleier å gjøre. For det har vært en hel del spill opp igjen tida som jeg har kjøpt, som bare har vært sånn helt fullstendig sugen i forhold til det jeg egentlig var ment at det skulle være. Så ja, jeg føler meg litt sånn irritert, litt sånn pissed over hele saken, men. Så har vi jo liksom sånn, ja, du har en PlayStation og du har en Xbox liksom, hva er dine meninger da, kanskje om hva du skal kjøpe? Vel, jeg skaffer meg noen PC om 7 uker, altså jeg driter noe egentlig i det, men etter hvert sånn, så kommer den prisen her til å synke, og den kommer til å synke drastisk. Og spesielt med tanke på Xbox, hvor jævlig lite som orker å egentlig kjøpe den. Jeg vil si at Xbox bare ble knust av PlayStation, det, ja, det gjorde jeg. Og så er det sånn snakk om det her med, ja, hva du har lyst til å kjøpe deg. Vel, jeg skaffer meg PC. Jeg kommer til å spille for det meste på PC. Dessverre er det noen spill som kommer kun til Xbox, og noen spill som kommer kun til PlayStation. Så jeg får bare leve med det. Men etter hvert sånn som at prisen drastisk synker, så vil jeg eventuelt kjøpe det etter hvert. Liksom, det er 5 år vi kan sitte og spille de maskinerne på. Liksom, det er før den neste generasjonen av spillkonsoler kommer ut og, på den tiden, de spillkonsolene bare synker og synker i pris, så absolutt, det kommer til å være litt kjipt å ikke klare å spille med alle subscriberne mine, men altså, jeg kan virkelig ikke bare sitte her og waste 21.000 på PC, og så bare, nei, nå skal jeg kjøpe meg PlayStation for sånn, det er det summen penger, og det er det summen Xboxen. Men meg personlig, hvis jeg ville ha valgt, så ville jeg ha valgt Xboxen. Nei, kødde meg, PlayStation. Helt på å fuck opp deg. Men uansett, tusen takk for meg alle sammen, mitt navn er generøs, og jeg forlater dere. Men nå, selvfølgelig, jeg kommer alltid tilbake. Så uansett, jeg forlater dere, tusen takk for meg, mitt navn er generøs, jeg forlater kontoret, og ha det bra.